Hei, jeg heter Håkon Bonaferte, jeg fotoreporter i Vimen, og jeg befinner meg I byen Meymaneh I nordlige Afghanistan. Det ikke mer enn 7 måneder siden leiren ble angrepet, og I dag skal vi få være med ut en patrulje I byen og lodde stemningen blant de sivile. Men før jeg får lov til å være med, så bare ta med påbudt antrekk. Hadde jeg skuddsikker vest og hjelm. Han vet aldri. Vi kommer nok til å ta den samme patrullen som vi ute med I går. Vi går bare mot parken, eventuelt inn midt I parken. Det en time igjen til solnedgang når vi går ut av barrikaden rundt leiren. I portrommet bak oss landet nesten 30 håndgranater under angrepet på leiren den 8. februar. 4 afghaner ble drept og minst 20 såret akkurat der vi nå går. Selv om barrikaden rundt leiren blitt forsterket, regner sikkerheten fortsatt som for dårlig. Til neste år skal derfor soldatene flytte til en ny leir utenfor byen. Rett foran oss har vi byparken I Meymaneh. Det var her folkemengden samlet seg om morgenen den skjebnesvangre dagen for å protestere mot Mohammed-karikaturene. Hva vi ser for noe her borte? Her ser vi skuddmerker etter angrepet på leiren 7. Februar. Det vel da mest sannsynlig det man kaller nedholdende ild. Ja. Det norske skuddet her da, avfyrt fra leiren. Det nok det, ja. Står det som en påminnelse. Hei, hva heter du for noe? Sigurd. Og du Jeg lagfører I Force Protection. Det ingen risiko? Ikke så mye jeg har opplevd på Olby. Nei. Det har vært litt skyting I byen I dag. Vet egentlig ikke helt hva det har vært for noe. Men vi får se. Meymaneh som en hvilken som helst støvet afghansk småby. De aller fleste vennlige og sier de glad for å ha utenlandske soldater her. Men det hender også noen viser misnøye ved å spytte til nordmennene. Hei, hva heter du? Jeg heter Bedad. Og du tolk, har jeg forstått? Jeg jobber som tolk her, ja. Jeg for øyeblikket eneste militære tolken vi har. Jaha. Mm. Og du snakker? Jeg snakker iransk. Og det veldig likt det språket vi snakker her. Akkurat. Så da klarer vi å kommunisere ganske greit. Det litt sånn som norsk og svensk, eller norsk og dansk? Norsk og dansk. Heller enn norsk og svensk. Folk eller de som herfra, de dessverre ikke så veldig utdannet, så de har ikke så veldig stort ordforråd. Og dermed så jeg med grenser på hvorvidt vi kan kommunisere sammen. Det kalles for sosialpatrulje når de norske soldatene går rundt I byen. Hensikten å prate med folk, oppnå tillit og se hva som foregår. Hva sier han for noe? Lille ungen sier at han ikke har våpen, så det like greit at han ikke har det. Men ikke alle like interessert I kontakt. Her gjør to kvinner I burka sitt beste for å unngå kamera. Hva helst da? Det meg om Bashir. Det support som måler Al-Qaida nest. Og romjæsen ikke, ikke skap fannes. Ser at det ikke Al-Qaida her? Ja. Men hun har aksemme, Bini. Spør om du ser det bildet her av Dostum. General Dostum, hvor er bare med oss, ikke har fått en support. Ser at general Dostum representanten hennes. Og slike ting, det skjer ikke her. Akkurat. Det trygt for utlendinger her? Bare kharijam, emniyet ishas. Inja? Sei. Emniyet ishas. Ironisk og bare riktig. Hazat begert, besalo, inja begert, gafnir. Se at veldig fritt, du kan gå uten våpen. Nå, men det hastim. Inja, Al-Qaida er kudum og namim, og namim, og tabakor hastim. Se at vi ikke tillater at Al-Qaida kommer alle. Ok. Ok. Mørket senker seg over byen. Alt fredelig. Men nylig ble en patrulje innblandet I skuddveksling I en landsby litt lenger sør. Heller ikke denne gangen gikk norske liv tapt.